Alright, hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norovin, og i dag så skal vi spille Bed Wars nok en gang. Og det føles ut som det er evig siden, men det er det ikke. Vi skal i hvert fall spille nå, og det her kommer til å bli superartig. Så jeg, som dere sikkert også ser, oi, han er på flammen her. Så bruker jeg en mod til Minecraft som heter Shaders Mod. Jeg har vurdert å egentlig bare begynne å spille med det her. Men jeg må være egentlig ganske sikker på dere om har dere lyst til å se med at dere eller spille Minecraft med Shaders. Siden at, herregud, det her er utrolig kult. Det her er... Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det, men det her er bare helt fantastisk. Skjer også, jeg fikk en melding her også. Det går fint, Skal vi se nå, vi får veldig masse bronsje her nå. Vi skal samle opp litt rønne iron nå. Så skal vi prøve å komme oss over der og bare snappe seg en gang, yes, egentlig. Det er en bra taktikk som jeg tenker å bruke. Så skal vi se nå, vi må ha litt mer av dem, så vi skal lage oss litt mer mat. Vi trenger også en mer iron. Så da kan vi lage oss et level 3 sverd, hvis vi får den. Sånn, der. Skal vi kjøre nå, så for at hvis vi kommer oss over til kompisen vår på andre siden her nå, så har vi god ledelse, vet du. For at han har på andre leder bygget seg til midten, og er veldig nær midten. Ja, der ja, men har han en bue? Det er spørsmålet. Derfor lager vi en liten plattform her, og så hopper vi over. Og så prøver vi å ta han. Nå tar vi han. Der tok vi han. Åpner døra, og så åpner vi der. Der, og så snakker vi den ut, rett og slett. For at nå har han bygget seg til midten. Det er også dem der også. Men da, nå han har bygget seg til midten, så kommer vi oss til midten. Det er ganske smart egentlig, for da kan vi bare dra hjem til grønn igjen egentlig, og mekke noe der. Ok, skal vi se nå, her lå det masse gull. Å herregud, det her er nydelig ass. Han har faktisk ikke vært i midten heller. Det er ganske bra, det er ganske bra. Halla pott 1, hvordan går det med deg? Hvordan går det med deg? Utrolig artig, skulle jeg si. Da skjer det at du kommer til midten, men det er ikke nei. Det er ikke så artig, ikke. Hvis du kan bare... Ok, bygge oppover. Ja, no worries. Altså, jeg skal bare ha dem her nå og sånn, for nå har vi ekstremt masse med gull. Nå kan vi da lage oss et sverd. Vi kan også lage oss en ganske bra bue. Så det vi skal gjøre da, det er først og fremst er bue første prioritet. Der, og så må vi lage oss et perfekt sverd, egentlig. Der. Og da har vi også en iron til som vi kan bruke på pickaxe. Perfekt. Sånn, vet du. Herlig. Nå, vet du, nå har vi god taket. Vi ser nå. Får vi skytte ut den her også. Får vi skytte ut det. Der, vet du. Perfekt. Det var litt vanskeligere å spille med Shaders, da. Det må jeg virkelig si. Men herregud, det her er nydelig å se på, ass. Det her er... Helt fantastisk. Det er ubeskrivelig hvor fantastisk det er. Oi, støyke. Hvor fantastisk det er. Oi, det kom veldig fort. Så derfor tenker jeg meg egentlig vi skal bare prøve å ta ut den her fyren her. Det tror jeg vi skal gjøre. 2, 3, 4, 5. Nå må vi komme oss safe over til land. Han her har ikke noe mulighet til å lage seg en bue. Så skal vi skyte den så han dør. For at nå kan vi egentlig... Nå har vi ganske god sjanse på å komme oss over, altså. Vi har det. Der. Perfekt. Da kan han bare stikke av, det går helt fint. Det går faktisk ekstremt fint også. Men hvor... Han står bakke der, han ja. Ok, han står bakke der, han ja. Da vil jeg ikke prøve å fighte han, egentlig. For at det... Han kan bare smekke meg rett av. Men jeg klarer han ikke nå, for nå tok vi en... Herlig, nå tok vi en... Nydelig. Ok, så nå er det er svart også. Svart var i midten i stedet nå. Han stakk litt av. Hvor han var da, det vet ikke jeg. Men han stakk i hvert fall på en eller annen plassen. Der er det for svart, tror jeg. Eller så er det... Nei, det her er gul, eller? Det var gul. Men der har jeg det for svart. Der er det for svart. Vi skal kjøre nå. Ha da, kompis. Nei. Jeg har en punch, da. Og power, da. Men skal vi kjøre nå, det er litt vanskelig å se her også, siden sola er igjennom oss, men vi må ha svart, det her er svart. Ja, jeg tror det var svart, men det tror jeg gikk veldig fint, for han hadde ikke senga seg der. Så da får vi se her, det er dette med skygge også, vet du. Nydelig. Ok, så vi må ta rød. Rød må vi egentlig, skulle si, satse oppover på å prøve å ta. Men det er ikke noe vits å ta, for han står jo der, gjør han. Han der har ikke bygget seg engang ut, eller han har bare gardet seg opp.
Skjønner, vi får prøve å skyte noe, for han har ingen mulighet på å komme seg for å få en Bruno, har han ikke. Her er Toby, han har vært i midten, det vet jeg. Men skal skjønne, får vi noen hits på han, vi fikk to hits på han, da tar vi en ganske enkelt, egentlig. Derfor er det egentlig bare å blokke seg inn her nå, skal skjønne, før han kommer og ødelegger ting her nå. Skulle ha daske pinnen, vet du. Nå bare daske han ut nå oppe, nå skal skjønne. Det er datt den ut igjen, oi, skal skjønne. Det er kisten, altså, det tar så lang tid å breake, det tar så utrolig lang tid å breake også. Men, altså, det er kjent å tro, eller faen skjønne, det er kjent bare til å attacke meg. Og så er det rød selvfølgelig, da er det rød selvfølgelig som står igjen. It's the red ones. Jeg skal egentlig, jeg skal kjøre nå, jeg skal se hvor mye gull det er i midten. Og så skal jeg kanskje prøve å lage en ender pearl. Som da egentlig kan prøve å komme over dit med, for her er det vel 3-4. Ok, det er ganske masse gull her, ass. Her var det en hel del med gull også. Sånn, så må vi være sikre på ikke dette ut. Så kan vi egentlig bare skyte litt andre, bare for å skade litt andre. Det er smart attack. Så måtte jeg, men vi har 24 gull nå. Vi kan bruke ender pearl, og da tenker jeg at vi må skyte den på taket. Så skjønner vi at 13 stykker, vi har fått råd til en strength potion nå. En sånn den her. Da tar vi den veldig enkelt. Vi skal også lage daskepinn. Den glemte vi å lage, og daskepinn bringer faktisk lykke også. Så hvis vi ikke visste det, den bringer faktisk lykke. Kult, ikke sant? Skjer det sånn. Så drikker vi den her. Perfekt, sånn, så ender pøller vi over til en. Under på taket, mest sannsynlig. Halla. Skyter vi den en gang, og så tar vi den egentlig. Bare smekker igjen, rett og slett. Så blir det egentlig ganske enkelt å ta senga her. Skjer. Skal skjønne at vi skal smekke det ut for nå. Skal bare forartes litt, liksom. Jeg tror ikke han her har skjønt helt med Bedwars konseptet der. Skal skjønne, han har i hvert fall stekket litt opp, har han gjort. Det er bra, han har skjønt det i hvert fall. Det er bra. Men vi trenger jo ikke med bronsje, vet du, for det vi kan gjøre nå, vi kan sjekke at den er friten nå. Da, ok. Det ser ut som du er første gang du spiller, hva gjør du nå? Du skal prøve å angripe meg, prøve å drepe meg nå. Ja. Skal vi se, det hjelper ikke. Det hjelper absolutt ikke. Vi fikk i alle fall 5 kills, vi ødelagt 5 senga, og vi vant gamet. Så det er i alle fall bra for min, så stikker min sin syl. Sin syl, det er bra for min syl, ikke sant? Ikke sant? Syl. Det er the desk opinions do, you know. Og så jævla, dette her er jo helt fantastisk. Hvis vi kan faktisk gå til spåene, for det har ikke vært der. Her var det sterkt, ass. Her så ekstremt sterkt. Her var det sterk sol. Men det her er fantastisk, ass. Skje på det her. Honestly, skje på det her. Det er nydelig. Det er nydelig. Skje det her, da. Det her er fantastisk. Perfekt, vet du. Skal vi kjenne her, vi skal komme oss bort i, skal vi gjøre, vet du. Så her, er det en cave også. Det her var kult. Det er liksom en skikkelig effekt også. Skal vi kjenne her, der. Skal vi bare sitte sånn. Der, har vi fått sånn kjærlighetsting og under oss også. Der, oi. Skal vi se der. Aha, skjermkortet mitt krasjet. Ja. Jeg tror kanskje jeg må oppdater driveren, for jeg glemte å gjøre det i går. Men uansett, jeg må si tusen hjertelagt for å se på her. Nå får jeg meldinger som bare der. Så skjønner jeg å åpne masse ting her og sånn. Ja. Men jeg må si tusen hjertelig takk for at du så på videoen her. Jeg synes det er utrolig kult at dere ser på videoene mine. Det er jeg veldig takknemlig for også. Så det hadde vært veldig kult om du kunne ha lagt en like. Så kunne jeg gjerne kommentert hva du synes om å spille med shaders. For min del er det helt fantastisk. Det er nydelig, rett og slett. Det er noe jeg kan forelske meg ganske fort, egentlig. Det er det jeg gjorde også. Derfor jeg vil spille med shaders også. Så dere får noen gang, dere får like videoen, dere får kommentere, dere får abonner også hvis du ikke har gjort det. Og har lyst til å se mer og få meldinger om det. Så da må jeg sette tusen hjertelig takk for at du så på. Så snakker vi. Ok? Alright.